Ja, vi skal finne posisjonen i x- og y-retning etter 1,5 sekunder. Vi har bevegelsesligningene som denne gir x-koordinaten, denne gir y-koordinaten. Vi har at tiden er 1,5 sekunder, vi har at startfarten v0x er 5,5 meter per sekund, og v0y er 9,5 meter per sekund. Det vi da skal gjøre er å bruke formelen her og her, sette inn de kjente verdiene og regne ut. Vi begynner med x, og får at x er lik v0x, som er 5,5 meter per sekund. Vi ganger med tiden 1,5 sekunder, og får at det blir 8,25 meter. Og vi skulle opp i svaret med to siffer, så det blir 8,3 meter. I y-retning så finner vi hvor langt den har forflyttet seg ved å bruke den andre, denne formelen der. Og v0y er 9,5 meter per sekund. Tiden er 1,5 sekunder. Så må vi trekke fra. Og en halv ganger 9,81. Og 1,5 ganger 1,5 i annen. Og det blir også... Dette blir samlet av meter. Jeg samler bare enheten der som meter. Hvis vi regner ut det, så får vi 14,25 meter. Og når vi runder av det, så får vi at y er cirka lik da 14 meter, hvis vi skal bruke to siffer i svaret. Så den har beveget seg 8,3 meter i x-retning. Den har beveget seg 14 meter i y-retning. Vi presenterer også da neste oppgave i situasjonen, den at vi skal finne farten etter 1,5 sekunder. Og vi skal finne både størrelse og retning, og da kan vi jo først sette opp fartsformlene. Vi har at vx, den er veldig enkel. Det er ikke noen akselerasjon i x-retning, så vx er bare lik v0x, og den er jo lik 5,5 meter per sekund. Og vy, den er gitt ved v0y minus gt. Det er formlene for fartens komponenter. Og skal gi deg et lite hint videre. Nå vil det være sånn at på et eller annet tidspunkt i den kurven, det vil jo være da en, hvis vi tenker oss at den følger en kurve sånn som det her, så vet ikke vi nå hvor langt den har kommet etter 1,5 sekunder, men la oss si den er her borte, da vil farten være en tangent til kurven, og det vi finner da med utregningene våre, det er da den vx der, og vy som er da komponenten nedover her. Og da har vi, hvis jeg forstørrer da vektorene her, vx, vy, oi, det skal stå v der, så vil da farten, det vil være en vektor v nedover på denne måten, og vi kan da regne ut størrelsen ved Pythagoras, for nå vil jo da katetene være vx og vy, og de regner vi ut, bruker vi formlene her oppe til å regne ut. Altså lengden av den og lengden av den finner vi ved å regne ut den og den. Og vi kan da bruke, si det at det tangens til den vinkelen alfa her, den finner vi, eller tangens til den vinkelen vil jo da være lengden av den delt på lengden av den. Så prøv å finne ut dette, og det jeg vil at du skal gjøre, det er å oppgi svaret med to siffer, du skal regne ut, men du skal finne da komponentene da, så først og fremst vy og vx, det skal du svare på. Regn gjerne ut resten også, så får du løsningen i neste lille leksjon.